Velkommen, folkens. Dagens skirøkt, vi kjører full trøkk på puls i dag, 20 effektive minutter. Og det som er viktig, vi er mange operasjoner i dag. Det som er viktig, er dere med oss her, eller på YouTube, eller dere aktive eller ellers. Bruk hashtaggen skirøkta, og så er dere med i trekning av en skikkelig bra goodiebag. Så det må dere gjøre. Ja, og så er det veldig kjekt å se hvor mange som hiver seg med dere. Det er alltid veldig gøy, så gi et lite tegn hvis dere er der ute med oss. Det setter vi veldig stor pris på. Og så vil dere ikke angre. Jeg lover dere god trøkk, god stemning, og dere vil absolutt ikke angre dere på. Det er kjempedeilig når vi har det gjort, og vi er fint ferdig. 20 minutter, det kan alle klare å komme seg gjennom. Yes! Ja. Vi skal jobbe oss gjennom en kjapp oppvarming. Deretter så kjører vi to volter på 5 minutter, og til slutt så avslutter vi med en deilig tale. Ja. Jeg er klar. Jeg går ikke klar. Yes. Oppvarmingen er enkelt og greit. På disse 5 minutterne kjører vi altså 1 minutt per øvelse, så du har god tid til å komme inn i øvelsen. Og så tar vi at den er litt raskere. Kjemper vi på 20 sekunder, så vi jobber 20-10, 8 runder. Og husk at du jobber alltid på ditt nivå, sant? Tempoet, det styrer du selv, det er ikke vi som styrer deg det. Og så styrer du nivået du velger å jobbe på. Med eller uten hopp, det er helt opp til deg. Så det som er viktig, lag deg en god økt, sant? Tilpass til det som passer deg. Er vi klare? Vi er veldig klare. Yes! Vi hiver på litt musikk, og så starter vi med litt oppvarming. Så se til at du har en ok plass. Trenger ikke den største plassen. Stå med litt brente mellom beina dine. Senk skuldrene ned, og så er vi på at vi skal ha oss en god økt, faktisk. Så hodet ned, kroppen ned. Du trenger ikke følge tanken til musikken. Bare jobb med ditt eget tank. Sett deg opp ned bare på. Løft brystet. Stram magen. Ha tyngde godt bak på hele dine. Og så bare jobber du i ditt eget tempo hele veien. Du velger opp og langt ned. Du setter deg i ditt knebøy. Du kan bare jobbe. Halvveis ned opp. Ta to bare til her. Ok, sånn her. Fint sted. Hold deg glaset nede. Så du bøyer litt i knærene. Og så bare jobber du på min side. Jo lenger ned, senker deg opp. Nå bare knærene i hårene. Vi skal bare se til det. Vi skal ta litt på overkroppen. Ok, et steg. Vi skal gå. Gå frem. Ta en push-up. Gå tilbake. Og forstå. Ja, du gjentar. Du kan selvfølgelig gå ned på kne. Du måger ned. Senk deg godt ned i gulvet. Bøy knærne når du setter deg ned. Så går du frem til planken. Ta en gang til her. Kom opp. Fortsett med knebøy. Vi går helt opp på toppen. Da har vi startet. Bare knebøy. Da går vi presse knærne litt til bakken til bak. Sånn at vi knyter på magen mot midten. Og magen. Hopp litt i frem. Åh, jeg kjenner at du blir tilbake. Yes. Ta to ganger til. Der. Sige steg. Begynner rolig. Her. Kan du. Etter hvert. Legg på litt mer trykk. Du lander på ett vei. Balanse, stabilitet. Alltid knær ofte. Synk litt ned. Bare opp litt rå. Skyv i fatt. Armene følger med. Ta en til. Vi stopper. Gå frem. Planke. Push up. Tilbake. Opp og stå. Ja, vi er klar. Husk å stramme magen din. Når du går ned og frem i planken, og legger på en push up. Du kan selvfølgelig gå på kne. Husk på det.
kommer bort. Varme? Ja. Ja. Det vi skal gjøre nå. Vi skal jobbe 5 minutter. Vi skal jobbe 1 minutt per øvelse. Men du har bare 3 ulike øvelser. Det er for å mye her og for å øse opp. Men jeg vet at vi skal gå gjennom første øvelse halvår først. Si det seg kommer, ta i bakken. Det er første minuttet vi skal jobbe på. Etter det så vil vi komme inn med nye øvelser. Og det kommer nytt minutt. Så du bare følger med. Og så er det 5 minutter med god pulsledning. Er vi klare? Absolutt. Vi er klare. Ok. Yep. Ta i bakken. Du velger hvor lange steg du tar. Du velger om du går 2, 3, 4 eller 5 steg til siden. Prøv å ta i bakken. Motsatt arm mot motsatt fot. Senk deg litt ned. Korte, korte steg. Ja. Når vi jobbet her i 1 minutt, så skal vi øve på en ny øvelse. Vi kommer ikke til å vise øvelsen i forkant. Så nå skal vi jobbe i 1 i 5 minutter. Så her er det bare å følge med. Og så skal vi etter hvert rett over på ny øvelse. Finne rytme. Du kan jobbe på. Ah, det er deilig. Ok, se her. Trekk litt tilbake. Løfta. Knebøy. Bak. Ned på magen. Opp igjen. Løfta. Knebøy. Tilbake. Ned på magen. Hvordan du kommer deg ned opp fra gulvet, det er opp til deg. Du skal legge deg ned på magen. Helt ned, helt platt. Opp igjen. Knebøy fort. Kontroll. Ah, deilig. Ja. Nå skal vi kjenne at pusten er på god vei opp. Kom igjen! Men dette minuttet er godt nå. Skal vi begynne helt på nytt igjen? På første øvelse, så var sidesteg. Ok, vi kommer opp. Yep. Ta i bakken. Ta i bakken. Vi jobber på sideveis, og vi jobber 1 minutt per øvelse. Du har øvelser inne nå, så her er det bare å trykke på. Nydelig! Ah. Kjenn at hjertet jobber. Nydelig! Vi har så godt av det. Herlig jobba! Vi er i gang på runde 2 på denne øvelsen. Og folkens, vi vet hva vi skal. Nå bare jobber vi. Målet i dag, det er puls. Og det skal vi få til. Eller hva, Elisabeth? Yes! Yes! Ah, vi trekker litt bak. Ok, vi går fram. Knebøy. Og vi går bak på magen. Husk, du styrer selv ditt eget tempo. Ikke la deg stressa av blokken. Og det går på. Som Elisabeth. Det er lov å gå. Gå eller løp. Det er opp til deg. Er ikke det deilig? Ja. Herlig. Nydelig, folkens. Kom igjen. Etter denne har vi 1 minutt igjen. Før du får en liten pause. Ah. Ja da. Kom opp. Hjertet jobber. Dette har vi gått av. Herlig! Det ser så bra ut. Nydelig! Ah, 1 minutt igjen. Vi skal ned. 2 push-up. Og vi skal opp. 2 hopp. Med eller uten hopp. Vi kan stå på kne. 2 push-ups. Vi kan gå.
Ok, opp til deg. To push-ups, to hopp, eller knebøy på toppen. Vi jobber godt. Ja da, vi er nærmere. Hold ut. Kom igjen. Vi nærmer oss. Revile jobber. Vi ser at dere er faktisk. Kom igjen! Vi er på runde to, og vi jobber godt!
Denne dame. Kom on! Oi! Litt til. Lille jobber. Ten. Ja! Ja! High five. Til deg. Til dere. Til deg. Pause. Middag. Vi skal nå siste del av timen vår. Så vi er så nærme. Vi skal jobbe 8 ganger 20 sekunder. Tabata. Han er liten, bare fortsatt pause. Det er innenfor nå. Vi har jobbet godt. 10 gode minutter totalt. Drikk litt. Det er varmt. Sikkert overalt i landet. Hvertfall her i Os, så er det veldig varmt. Så det er viktig å drikke og fylle på litt. Som sagt, 8 runder, 20 sekunder. Dette er siste innspurt. Vi skal jobbe oss gjennom 2 øvelser annenhver gang. Første øvelse er vise. Skøyte, enten steg eller hopp. Øvelse nummer 2 er vi her. Spenstopp eller fri knebøy. Så her er vi rett på. Er du klar? Er du klar? Lengde. Armene med. Du får pause imellom. Kom on! Jep! Hopp! Ok. Øvelse nummer 2. Spenstopp. Er du klar til det? Til lov. Uten hopp. Kjør! Ta i bakke. Skyv. Trykk hofte frem. På toppen, skyld rumpa bak i munnen, og myke landinger. Se her, du kan jobbe uten å hoppe. Helt ned, hei, hei, hei. Det var 2. 6 igjen. 6 igjen! Tilbake igjen til første øvelse. Kjør. Armene med. Trykk ut fra et hvert bein. Alternativ, du er her nede på. Vi jobber godt for det. Vi går til å være halvveis. Helt inn til pause. Ja. Herlig. Kjenner vi på pulsen? Det gjør vi. Spenstopp. Ok, kjør. Rumpa bak. Trykk fram på hofte på topp. Helt inn. Folkens, vi har halvveis. 4 ganger 20. Ok. Ok. Kjempebra. Alt åtte. Nå kan vi gjøre det nå. 20. 20. 10 sekunder. Hold deg opp. Hold deg opp. Ah. Kom igjen. Kom igjen. Ja. Ah, hold. Ok. Det er 3. Det er kun 3 runder igjen. Det klarer vi. Spenstopp. Vi er klare. Ja. Ah. Husk alternativ uten hopp. Det er opp til deg. Ok? Mer eller uten hopp. Stiv selv. Tid til. Ah, vi er nærmere. Herlig. Hold ut. Hold ut. Ja! Ja! Pause! Nydelig. Folkens, vi kan ut. Kun 2 igjen. Det klarer vi. Kjør! Kjør. Kjør. Husk alternativet. Sidesteg. Uten hopp. Ja da. Kom igjen. Vi har 10 sekunder. Folkens, high five, nydelig jobber, det er jeg.
Se her. Vi skal ta oss en skur. Den er meget god. Super etter trening. Husk hashtaggen. Skyrøkta. Vær aktiv. Tagg med den. Det er nydelige goodiebagger som venter på den som vinner. Vel verdt å gjøre det. Og husk på, hvis ikke du har fått med deg alle disse fine øktene, så går du inn på YouTube, søker opp skyrøkta. Der ligger de, og du kan kjøre det så mye du vil nå i hele sommer. Alt ligger der. Vi har storkoset oss sammen med dere, og det er nydelig prioritering av egen helse det dere har gjort her med oss. Og tenk, dette her er kun 20 minutter. Jeg er hjemme nå. Yes, effektivt. Nydelig jobber. Takk for oss. Takk for i dag. Nyt sommer.